planen i dag er at vi skal padle de utriggerne der. Og det er en løype mellom de to røde bøyene der. For en kul aktivitet. Ja, det er det som er meningen. Ja. Lykke til, Sofie. Ja. Du ser skeptisk ut. Ja. Hadde du ikke lyst? Jo, jeg hoppet fallskjerm i dag, så jeg er litt sånn svimmel, kvalm og alt. Ja. Ja, jeg har vært på Jasper litt i dag og føler meg også litt svimmel. Dette var litt dumt, Sofie Elise. Ekstremt synd at jeg ikke følte meg helt opp, for jeg synes det var veldig bra valg av underholdning fra henne. Litt redusert, så da blir det Omer og jeg som skal konkurrere med disse flotte utringerne. Lykke til! Er du glad i maritime aktiviteter, Omer? Det var gøy. Det var litt kjipt at de andre ikke kunne være med. Ja. Måtte den beste vinne. Ja. Da skal deltakerne bare padle seg frem til startstreken. Nei, men pass opp! Omer gikk! Omer gikk! Omer er i vannet! Ja. Hvordan går det, Omer? Omer holder på å gå under! Nei, jeg skal ikke le. Men jeg må le fordi det var grunnt. Da. Dette likte du, Sigurd. Det er jo universal humor. Ja. Folk som faller og som ikke har lyst til å falle. Mm. Og særlig faller på grunn av. Tipper rundt. Det er gøy. Da er Omer back in business, og konkurransen kan begynne. Første mann til å ta to runder frem og tilbake mellom de to bøyene har vunnet. Og da overlater jeg ordet til kommentator Sigurd Sollind. Klar! Ferdig! Gå! Kom igjen! Heia! Heia! Ikke rundt, Omer! Framover! Og der har Omer satt seg fast i bøya. Omer! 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 Du, dette var hakket verre enn å hoppe i fallskjerm, Sofie Elise. Det der var virkelig bare helt sjukt. Ikke sant? Det er det rareste jeg har sett. Han bare så utrolig kronisk ut. Ja, det var kjempekronisk. Når han satt fast i den greia. En liten sånn crazy unge som driver og padler ute, så han ut sånn. Ja. Der er Omer fri, og Ingrid leder bare med ca. 30 meter. Omer har fått fart på kajaken. Omer er med i reise. Hvordan vil du beskrive dette løpet, ekspert Sofie? Altså, Omer ser så komisk ut. Hva er det som gjør at Omer ser så komisk ut? Liten sånn tegneseriefigur. Se på han! Det er priceless. Omer, hørte du at de kalte deg for en tegneseriefigur? Finner du deg i sånt? Det var jeg ikke klar over. Nei, men du møtte tøff motstand der ute. Hun er en litt eldre dame, men samtidig så er hun en atletiker. Det er sånn, da skal jeg ikke være go easy, jeg skal virkelig prøve å vinne. Mm. Men nå er de jo faktisk nærmere hverandre, og Omer er bare 2 meter bak. Omer! Omer! Hva vil du si om Omer nå, akkurat nå? Omer kan klare det også hvis han bare kjapper litt på her, men det ser ut som... Ja. Det så ut som du tok det med ro, Ingrid. Jeg tok det litt med ro innimellom og tenkte så at han skulle få sjansen til å ta meg igjen. Men det virket litt dumt hvis du bare skulle padle helt sånn rolig. Ja. Der er Ingrid inne, og Omer han legger seg ned i båten og har kapitulert. Hvordan synes du det gikk, Omer? Det gikk ikke så bra. Det gjorde ikke det. Du ble slått av en gammel atletiker. Jeg klarte ikke. Jeg prøvde å catche opp med henne. Det gikk ikke. Nei. Så hun er veldig sterk i overkroppen. Det er en fin sølvmedalje til deg, eller bra levert. Som er nesten helt på med innlemedaljen selv. Jeg får gjøre det. Ja, du kan gjøre det. Kjempeflott! Så nå håper jeg at alle sammen er sultne og har lyst til å få seg litt mat. Vi gleder oss. Så drar vi hjem. Ja.